Ja, halleluja. Takk Herre, vi kunne være sammen at du til i kveld. Takk Jesus at for at du lyfter Herre om tuna trofast i Herre Jesus, at du sier at himmelen og jord skulle genge under, men tuna i år skulle ikke genge under. Og takk Herre Jesus at du også lover at det her som tvei eller tro i sanna i uttøyne navnet, her er du ut av mitt. Så takk Herre til vårt såken og kveld. Og Herre takk Øystein fyrir til lova i at du vil være vi og alt i, allar deir, alt til veraldar enda. Takk Herre til svoiker ikke, du vært ikke fra okon. Og jeg ber om at styrst okon og kveld, og Herre to erst okkar alit. Ikke menneska, ikke politiske flokker, ikke ideologi eller nækka som helst. Vi lyder av til å ta året til å giv jokken, og ta frelse som du gjørst, Herre. Ta en rattvise i okkara rattvise. Ta et fullgjørt av versk i okkara frelse. Tu erst okkara frelse, Herre. Tu sjálfur. Du vet at han som hever til, han hever løyve. Så det er ikke bare til at være frelster og øye frelsene, men det er at kjenne og øye til. Så du ber om at komme og nær disse stund, Herre, og ber til om at du selv måst næsta vi okkar gjørst og styrst okkon, og styrst okkar alit og trygg, og at du har givet okkon til år, til mange mannen at vi ikke prøver oss å fære jobb til nekran prestaskap eller nekran lærtar som kunne si 8 det og et andre morgen, men vi tar et år. Vi tar tunna rødd, tunna talo, som du sier i Johannes 12, Herre Jesus, at tunna sier kjenna rødd tunna og tar fylgjat her. Og en fremmand vil det ikke fylgjat her, kjenner ikke rødden av fremmandum. Har lagt ut en fri i brokken og varvet okken, også en tøyr og teg som kanskje kunne være her, men ikke er ro, eller som har vært her før, men kanskje lusta også, at du signar og styrker og varveter i Jesu navn. Amen. Ja, jeg har tøtt en kapittel ur bøkene som jeg har tøtt ur før. Det er en sånn klassisk bøk vi en trusch, eller tvei trusch, spurningon, vanlige, eller attegengande spurningar om King James-bibelna. Folk som lyder og trykker at hon Guds ord hever oftast utsett eller sett på prøva til å få spurningar sjálv som det får hugsa om, og han sværer som spurningar om. Og i kveld har vi faktisk tøtt langsta kapittel i bøkene, så det er bare en kapittel som vi får lese opp, og han er tøtt suger lenger, tøtt av 4 suger, men det er nok så godt og virus mykje evne. Ja, jeg får lese. Lese bare speklig og rævlige, det til best. Og til som lust at jeg kunne fære inn av KJV, FKJ, FO, og trus av húsmøti, og her ligger teksten som de kunne fylle seg i øyne. Twitter bøkene The Answer Book, a help book for Christians etter Dr. Samuel C. Gipp. Kapitel 5. Spurningur. Heva det ikke vært fløyre endurskåaner av King James-bibelen siden 1611? Svær? Nei. Det har vært fløyre oppløve, men ikke endurskåaner. Fragrøying. Og det sørste og en ytla skækavur etfinnare av autorisera versjonene 1611 og gruper til,
at to som endurskoaner. Ta renna til hetta uimynda av vuivirskje, og en røynd etter at rista av torra endalige avsigur, i møtesunnen motstandarun, som underdugja torra voik og grundgjevingar vi søvelium prøvgrundun, handritspregvun, og vi eisundun virskenavun av halka andan. Ta i torre komner innom, snegva torre brastner i møtesunnen fudgjenda og spyrja vi en sloskum smuyre. Så hver er King James Bibli bruka til 1611, 1620 eller 1623. Skjelkuren er visen alupunnen og ørskimlanen og et bil som oppstendur, gjevert heimun som oftast tog til å røyma og sleppa seg undan. Tog verre, for torra vikommande, etter at torra kommer inn i sitt slott og hava lært i horene atter etter seg, finna torra det av at torra vuivirkje hever stivust ved bråte niur, støyn etter støyn, av en mann som heter Dr. David F. Reagan. Dr. Reagan er hier i Trinity Baptist Temple i Knoxville, Tennessee. Han vil skrive en tøyande grøynar gjer om tar første utgavene av King James Bibelen som heter The King James Version of 1611, The Myth of Early Revisions, mytan endurskoaner. Dr. Reagan hever gjørst et framurskerande godt arbeid i at øyelegja til sørste vuivirkene til Bibli at finnaren. Jeg sørger hverst løy eller grunnfyrir at røyna bøte på hansara fund eller hansara arbeid. Så jeg har tridja mer hansara løy ved at endurgjeva hansara flåble og i sunni høyld. Og det kommer så her. King James 1611-versjonen mytan endurskoaner tulja av løy. Innløying. Men hava handfære Guds år svigalia. Så i 17 Korint 4:2. Halt så i djevelen fyrst lærte Evo, på som han gjer til. Fra Kain til Balaam, fra Jehudi til tor skriftlærdo og fariseernar, fra godløsningen og i fyrstu, og i myrskommiald til nøytøyarlærtar, hava henne livande år allmåtto av Guds veri megin sjauteskivan, sjamansins spittlande hånd. Allåpene av Guds år trufalt. Leggja træt, teka borstur og skifta ut. Fra Adams døvun til teltoaldena hever ætføre vært det samme. Det ikke nøytun saune. Oit allop som fer rattliga negv etter ansne nu av døvun oit bøynløys allop av Guds år som var vårt og i enska malen. Og i King James versjonen 1611. Allopet og i sipa veri til mytan som hevdar at etsom av King James versjonen langt hei veri endurskoa 4 ferier, så skulle du vere og kunne vera angi galdande møtmæli i møti ørun endurskoanen. Henda myta var brukt av endurskoaren i 1841, og hever vært endurløvga og i 17 åren av fundamentalistisk lærdom, scholars, som vevna at selja sina nudjastu tøying. Henda bøk utgivin som et svære på hetta alloppe. Endamålet vi hesson evne ikkje at sannføra tar som avnokta hesa varvårslo, men at styrkja trunna tja tøymon som langt tryggva av varvårto ensko biblina. Og i megin spurningur kjemur ofta opp i alloppen så som hesson. Hvor så lengt og jeg vet at færre og jeg svære etfinnaren? Om vi skulle rønt at svære hverje grunnar i etfinningen møte avfallbære i ensko biblionar, så hadde vi aldri haft tøy til å gjøre noe annet.
Ett eller annat sted maskinsimmen vinna, som alltid så svære og i Guds åre. År 2026, 4-5 sier, sværa ikkje øynun dåra samsværende vi hans radorskap, at ikkje to øysene vil luikur honum. Sværa øynun dåra samsværende vi hans radorskap, at ikkje han vil vysur og i egna innbildene søgnum. Svære en grønt og et eller annet sted, når man sværer, når man ikke sværer. Sjálvandi tøyer her og en dårsamur spurningur skulle være satt borster fra, og tøyer tøy han skulle være møtter ved en svære. Til at sværa alløybæra nun, fer til at suttja ans dårsamur ut og han, så best at svære at suttja borster fra spurningene. Til dømes det vil sagt at Bibelen ikke kan være aufeilbærlig, til at han og han tror at hun til at han og han tror at hun og han fraskildur, så kan du trygt halda at høgn best av svære. Hinvegen så jo mengan spurningar og trobelagar som der sanner, kunne være alvarsammer. At suttja borstu fra hesum malun hei veri at leti alløyparan av Biblina halda seg vera vysan og i sin egen innbildne. Jeg trygg vi at spurningeren endurskoan av King James Biblene 1611 en spurninger av sin sødna slænun. King James versjonen hever veri i jøgnum 4 staurar endurskoaner av sin tekstin, så vil det ta at steg i møte vujar i endurskoanen grunnt av avgjørt enska tekstin vil feilande. Av hese grunn må og skal hette alloppe sværast. Kan hette døylemålet sværast? Vissulega. Til endamålet vi hese bøk. Nummer 8. Prent støvernar i 611. God varvøytes ut år og henne i ensk og tungu og jøkken autorisera av versjonen av 611, og det gjør det igjen. Hver så okkara myndeløyge fyrir fullkomna åringanar? Han i stikkåren tja tøyarnun, eller han i endalega avritenun som var sendt til prentarenar? Så okkara myndeløyge borstru, til at hese papur borstru. Men, sier du, myndeløygen i fyrsta øyntekjen som kom ur baugapressene. Til øyntekjen øysni horve. Av sånn prentingen av ensko bøyblene Jack som prentarbeid flest, så var fyrsta øyntekjen helst seg borstu fra, orsaka av sin vanlige gøsko. Vi standa tog etter vi øyntøkken av fyrstu prenting, som finnast. Til teg som ofta vil ha poik og som stejalen, til å se standarderen, som allar King James Bibler skulle metast ut fra. Men det til? Kunne prentarene av første utgavene ikke ha gjort prentfeiler? Og tørvar fra utgangspunkten å slå alt fast. Myndeløygen for okkara varvåta enska tekster finst ikkje i nokron mannlig verskje. Myndeløygen for okkara varvåta og avfølgbeira enska tekst i gode. Prentarar kunne mengan gjera feiler, og menn gjera mengar feiler, men god vil og i søgne makt og nøye varvåta sin tekst, hevast menn feilande. Lat okkom nu hitje at trusten av prentarene i år 1611. Sjálv prenthøknen var oppfunnen i 1412 av Johan Gutenberg i Tysklandet, 131 åren 1611 prentingene, så var utgjøren av prentaren løytebrøyt. Prenting gikk en såntfyrse og var trobel. Alle stavene var sett ved hånd, og et stikkjus hen, og gjøkken alle bøyblene. Og feiler var nekka som vantaist av være og i øyne for littnare bøk. Årsak av hessen torrføre og øyne av tog av 611 prentarene
onga eldre utgave av KJV hadde å stia seg til, så har jeg første utgaven av King James-versjonen mengar prentvitler. Som vi døysene for å vise, så var dette ikke tilsleie av tekstlige brøytingen som fralslige vil være gjørdar i nutøyer biblion. Det var einfaldar, skjønligere prentvitler av sløygonsleie som enn vi kvart kunne finnast i nødgen utgaven, sjålt vi ötlund tøymon firemånenen som man hever i nutøyer prenting. Hese feiler gjør ikke en av biblio av brugelige, men skulle være retta her i 17. utgaven. Ter tver opprunalige prentingarna av autorisera versjonene visa, for så torrførst å være prenta av 611, utan å gjøre feiler. Båar utgaver var prenta i Oxford, båar var prenta i samme år, 611. Så må prenterne gjøre bægarbeidene. Mest sannlukt så var båar utgavene prentager av som presso. Tau kunne finnast vi en neivare samanbering av baven utgaven omlai 100 tekstlige måneder. Etter samme lorste kunne King James etfinnerne øynans finna omlai 400 hevdager tekstlige brøytingar i King James versjonene etter 420 år av prenting og 4 såkallar endurskoaner. Akkurt råti i lærdomsborg. Tøyen kommen at kanna hesar i gasareien endurskoaner nær. Nummer 2. Der 4 såkallar endurskoaner nær av 611 KJV. Nekva av opplysningen og hesum parsten tiknar ur en bok etter FKJ skrivener som eitur The Authorized Edition of the English Bible 1611, its subsequent reprints and modern representatives, som tøyt som autorisera utgavan av ensko biblene 1611, hennara fylgjande endurprentingar og nutøyer ombåaner. Baugen eins puttlut og hennara høyte bender av. Ta avhugaverda punktet at skrivener som gav ut sinna bøk i 1844 var limur i 1841 endurskoanar nevndene. Og tar gav altså en bibel ut som heter revised version, som sier så er en endurskoan av King James bibelen, men som i verda kan være en endurtøying. Ta var liknare. Han var ikke en King James bibel tryggvande, og tøy hettler hans ra leseevne ikke i linde motvis autorisera av versjonene. Ja, så han var faktisk imot igjen, men tøy via hans år oppa så i matan nekv. Og tøy parsten av bøkken som skrivner som snurrer seg KJV endurskoaner er en innløyande smamunur slåande. Tvert her fyrst større endurskoaner av King James Bibelen hentu innan for 22 år fra opprunalige prentingene. Målet må ha brøtt seg ser kjøtt ta døven. Utgavan av Bibelen fra 1629, prenta i Cambridge, vil sagt hava vært fyrsta endurskoanen. Og en endurskoan var det ikke, men einfaldlige og en væreslig ratting av fyrre staveføylen. Ikke bare var hende utgava fullført einans 18 år etter tøyingene, men tvær av månenen og lothaug i hese prentingene, Dr. Samuel Ward og John Boyce, hadde arbeidet på opprunalige tøyingene av King James Bibelen. Hvor har vært bedre at ratta fyrre feiler enn tøyr, som hadde arbeidet ved opprunalige tøyingarbeidene? Bæra 90 år søttene og atter i Cambridge kom en annen utgave ut, som hilden at det var vært den neste større endurskoanen. Begge Ward og Boyce var enn av løyve, men til ikke vite om tog lot hessa fyr.
Men skjoldskrivner, som, og som du minnest, arbeider på English Revised Version fra 1841, vidtjekk at Cambridge-prenterne einfaldlig hadde sett inn år og kløysur som var iverseg av 611 prenterne og bøtt skjønnelige feiler. Sambart en kanning som søttene var vidtgjørt, så var det 72% av dem omløy 400 tekstlige rettingene og i KJV fullførder en Cambridge-utgavene fra 638. Bare 22 år etter opprunalige prentingene. Just som tvert her først og såkalt av enderskåene når i hverdagen var 2 sti av øyne tilgångt at rense ut feiler, så var det tvert her sørst og såkalt av enderskåene når 2 sti og en tilgångt at en javngjering av stavsettingene. Hesar boar utgavnar var vi bara 6 år av middelbiler, 1622 og 1623. Her han svartna fullførde til som byrja var vi tar i fyrre. Men ta i tar lært å telje enderskåanar, så levar 2 bedre enn 1. Sera få tekstlige rettingar var nei var hesa fyr. Der tusenvis av hevda og brøytingene brøytingar i stavsetting, som var gjørda for å passa til der grunnløtt og rødt og formanar. Hesar brøytingar i stavsetting skulle vi vidgjera 17. Leta nu vera nokka sia at eventyr 4 staurar endurskåaner av sånn et svikabrakt og en myta. Men, sier du, det korsne brøytingar. Først her vil så fåar eller mengar. Hva først du å gjøre vi her brøytingar som to her? Læt okkur nu kanna notturna og i hesum brøytingunum. Nummer 3. Det så kallat av tusenvis av brøytingunum. Uimynda det at onkur tåg av seg et fotminnesavn. At suttja et opprunaligt onkur tåg te av et fotminnesavn at suttja et opprunaligt øyntak av King James Bibelene. Du kommer til glaskassan her Bibelen vil vust og hikker nyer at ha opplatt med Bibelene jøkken glaset. Hevast du ikke slipper å bleie jøkken søgner, så kanst du lattelig suttja at det onkur ting som ørvisvis av Bibelene fra tarre som du øyer. Du kanst nesten ikke lese århennere, og de som du kanst finne ut av stav av underlige mater. Lykka som ånder undan her, så først du stav i to inntrykket, King James Bibelen har vært jøkken en fjøld av brøytingen, søyan hennere opprunalige prenting i 611. Men væra til, du just våren fengar og en serasni fundjere fettlo. Månene som du såst, jo ikke det som tar tidsast av vera. Lät mokken kanna prøvtilfære. Brøytingar i prenting. Fyrir en ratta kanning kunne brøytingarna døylast sundur i truslø. Brøytingar i prenting, brøytingar i stavsetting og tekstligar brøytingar. Fyrst skulle vi vidgjera brøytingar i prenting. Stavtypan som var brukt i 611 av prentaren var gotiske staver. Stavtypan som du nu leser og kjenter vi romverska stavtypan. Gotisk stavtypa vil også kalla germansk til at det hever sin oppruna i Tysklandet. Minst til at det var her prenting fyrst var oppfunnen. Gotiske stavene var formeier til at minna ter håndskriva og stavenar og i handritum fra myöld stavenar her fra myöld ja. Og i byrjan var den øynaste stoilen og var brukter. Romverska stavtypan var oppfunnet nok så tullja,
Men mång Lio en ta gjørdes han iverående støyleren i fleste London og i Europa. Gotiske staver hildu fram av være brukter i Tysklandet inntil fyrir stuttun. Man ser ofta i okkur gamle tyske filmen fra tøyene på en sånn hansbart, det plakater vi gotiske stavene. Og i 1611 i Anglande var romversk stavtypa langt sera vel omtøkt og forsøkt av vinna av de gotiske. Korstene valgte prenterne den gotiska staven i støylen til KJV, til at det var helt til være vekrare og bedre passande enn den romverske. Men brøytingen til romverska stavtype tog ikke lenga tog. Og i 1612 var fyrsta King James-bibelen prenta her romerska stavtypen var brukt. Innan få år brukte allar bibler som var prenta her romerska stavtypen. Legg til merkes at en brøyting i stavtypen brøyter ikke bibliotekstin nekka møyra enn en brøyting i formatet eller skriftstødd gjer. Korstene kan nu tøya lesaren som ikke kjenter vi gotiska staver oppleva at det ser torrført av skilja. Omframt nekra brøytingar i forme, må man leggja til merkes flere brøytingar i stavun. Til dømes ser gotiska S ut som et romverst S, ta i det en større stavur, eller stendur sust i øyne året, men ta i det en lavur stavur i byrjanen, eller midt i øyne året, så ser stavuren ut som et F. Tøy verer altså til alfo, men det var sagt som also allikevel, og sett verer til fett, men det var uttala sett allikevel. Og et annet fravik finnes i tyska V og O. Gotiska V ser ut som romerska O, men gotiska O ser ut som romerska V. Hetta gjer grøyt, hvor okkara W vil kalla W og ikke W. Vi sier W, men anglendingar sier W. Det frasnær. Jeg var til Ørskjumlandet. Det det inntil du vil være vidt det. Og i 1611 utgavene love skriva L-O-U-E, oss skriva V-S, og ever skriva E-U-E-R. Men minst til at dette ikke engang brøytingar i staving, men einfaldlige moner i tekst, eller skrifttypo. Og i en ørendøme så ser gotiska J ut som okkara I. Så Jesus verer til I-E-F-O-S, men uttala Jesus allikevel ta. Legg til merkes at S i mine brøydes til et F. Og joy verer til I og sånn I. Øysene verer gotiska D, her stelkeren hattlar atretter iver kringulen. Øysene hever gotiska D, her stelkeren hattlar atretter iver kringulen, og en form som nøyges til griska delta, nøyges til øysene okkara ette. Hesar brøytingar utgjer en større og størst prosenttal av tøymon tusendvis av brøytingar i KJV, men gjerra teksten noen omgangsgeia. Der ikke utan et røykslør, sett opp av alløybaren og okkara ensko bøyflio. Så det brøytingar i staving. Og et annet slag av brøyting som finnes i søvende til okkara autorisera versjon brøytingar i rattskriving eller stavsetting. Flest allar søvebøker sier at engst, eller nutøyer engst, byrjar løy 1500. Tøy var malfrøylig byggnaveren og grunnleggjande åratilfønge og i nutøyer enskun lengt søyan grunnlagt i 1611. Korstene festist stavsettingen ikke samtøyes. Og i 1600-tallene var stavsetting så som øyne sjolven tøktist best. Ønske rødt stavsetting. Ønske stegil, til å si ønske standarder var grunnlagter. Ein høvunder kunne godt stava samme året av flere imsamater, ofta i samme bøk og vi først av samme suju. Og hetta var til lærda falskje. Som av tikkun som leser hetta i det, hadde hilde 1600-tallet
veri et stavingar paradis. Ikke fyrr enn i 18. ald byrja i stavsetting at få en jaunan form. Tøy var stavsettingen av King James Bibelen 611 standardiseraver i 17. helt av 18. ald, til å si 1622 og 1623. Det er mest vi stavsetting å gjøre. Hver fyrir måneder i stavsetting kan du vante at finne i middelen øyna nutida utgave og 611 prentingina. Hevast ikkje hver stavsettingar og måneder kan flokkast, så er det flere vanlig ekkjenne. Eika finst ofta i endan av åren, så som fear, dark og bear. Hattu i endan i 611. Øysne var det tvøyfølt sjálvljó meira vanlig enn i det. Du fannst me, be og moved. Og i stedet for me, be og moved. Tvøyfølt sjálvljó var øysne meira vanlig. Hvert hadde ran, evil og stars var i dagsens stavsetting, som tykker jeg kunne finne davtøymen. Dagsens stavsetting hever ran, evil og stars. Hesar brøytingar i typografi og stavsetting utgjera nastan allar til såkalla 1000-vis av brøytingun i King James Bibelen. Ongen av tøymen brøyter tekstin av nekkan hot. Tøy kunne ter ikkje ærliga samanberast vi ter 1000-vis av verilig tekstlig brøytingun som så skamlest vera gjørtar i nutøyar versjonen. Så kommer vi til tekstlige brøytingar. Nastan allar ter så nevnte brøytingarna hava vi nu gjort grøy fyrir. Nu kommer vi til spurningen om verilige tekstlige moner og i middelen okkara nuvarande utgavur og ter fra 611. Det er jo onkre moner i middelen ter boar, men tar er jo ikkje slujkjer moner som suttjast i en endurskåan. Altså en endurskåan, ta endurskåd allan tekst, ta gjør det fullt av brøyting, men det er allugal sånne finpussingar og rattingar, ja? Ta er jo heldur rattingarnar fra fyrre prente, eller prentvittlun. Fyrre prentvittlun. At hetta er en stærrøynd kan suttjast i himun og i hesum trimum tingunum. Nummer 8, notturan av brøytingunum. Nummer 2, tuttløygen av brøytingunum tjøkken Bibelina. Og 3, nær brøytingarna var gjørtar. Latem okkom fyrst hitje at notturun i brøytingunum, som var gjørtar fra fyrstu prentingene av autorisera og ensku Bibelina. Brøytingarna fra 611 utgavene, som gamma nu er tekstligar, er skjønligar prentvittlur, orsak av notturen i uttøymen brøytingarna. Til ikkje tekstligar brøytingar gjørdar til tessa brøyta lesehotten. Og i fyrstu prentingene var år vi kvart bort Anna kvart var fløyrtal skriva som øyntal eller omvendt. Vi kvart var et år feilskriva, så at et luktande år stod i stegen. Nekra ferir var år og enta setningsliger utelaten. Utelatingarna var eisattar og hadde ikkje til godslærlig avverskan som ter som finnast i nutøyar tøyingun. Og i verulegan kan ongen samanbore gerast. Og i middelen rattingarna gjørdar i King James teksten og ter som vera skotnar opp av dagsens lardo. FKJ skrivner og fylkeskjalen til sunna bøg skrasetter romonenar middelen 611 utgavene av KJV og 17 prentingar. Og et døme om hesar brøytingar stendur her nianfyrir. Fyrir a vera parstleisur, så vysa hese dømene ta fyrstu tekstlige rattingina av fylgjande sujun av vinstre hånd i bøgjene til skrivner. Lesehotteren fra 611 stendur fyrst, så er han nutøyar lesehotteren, og sust når rattingen var gjørt. Standa nokkur dømer her, vi leser det. Nummer 8, this thing, det blir til this thing also, ta brøydingen gjørt 638.
2. Shalt have remained, ye shall have remained. Det var rett og sier han til 2. 3. Aksib, nor helbath, nor afik. Det er rettet til of aksib, nor of helbath, nor of afik. Gjørst ut sier han til 2. Nummer 4. Requite good. Er rettet til requite me good. Gjørst ut 16 til 29. Nummer 5. This book of the covenant er rettet til the book of this covenant. Den rettingen gjør det 620. Nummer 6. Chief rulers er rettet til chief ruler. Til rettet 620. And barbar er rettet til at barbar. I 628. For this cause er rettet til and for this cause. Rettet 638. For the king had appointed. For so the king had appointed er rettet til 620. Så nummer 20, til den eneste verlige måneden i hessen dømmen her, til seek good, er rettet til seek God. Det var rettet til 616. 11. The cormorant er rettet til but the cormorant. 1620. Nummer 12. Returned er brått til turned. Det er rettet til det, 13. A fiery furnace er rettet til a burning fiery furnace i 1638. The crowned er rettet til thy crowned i 1620. Thy right doeth er rettet til thy right hand doeth 1613. The ways side er rettet til the wayside i 1634. Which was a Jew er rettet til which was a Jewess i 1620. 18. The city er rettet til the city of the Damascenes i 1620. Now and ever er rettet til both now and ever 1638. Which was of our fathers er rettet til which was our fathers i 1616. Fyrir framman eigendhøynun er 5% av tekstlige brøydingene gjør der i King James Bibelene i 420 år. Om det så ikke var rettingar av fire feilun, så kunne det ikke samarbeidast ved nutidige brøydingene. Men dette er rettingar av prentvidlun, og tog kan ingen samarbeiding gjerast. Hikk at listan sjálfur, og du finner bare øyna som hever godslærlig en tøytning. Heila kanningen til skrivner viser i verløkanon, at dette er øynaste måneden som er funnet av høvenden, som kan kallast godslærlig, doktriner altså. Jeg viser til Salm 92, her 611 utgaven sier seek good, ta i Bibelen skulle jeg ha sagt seek God. Men sjalt vi hesum feil, så viser 2 punkt at dette var i verløkanon av en prentvidla. Først er det lykløsene mellom Gud og God, som viser hvordan tatt, eller hvordan latt, og en trøttur prentare kunne lese dette feil og sette feil ord i teksten. Tøynast var det som feil så kjentur at han var funnet og rattet over 1616, bare 6 år etter opprunalige prentingene, og vel åren til første såkalla og enderskående. Mytan om at det var flere større enderskående av AV 611 skulle være avduka, men det finnes møyre enn. Ikke bare viser naturen av brøydingen at dette er prentvidler, men det gjør tøytløygen øysene. Fundamentalistiske lærter tås tusenvis av enderskåingen gjør der vi av 611, som det var av samme støy som i nødje bibelversjonen. Det er der ikke. Av metallige flertall i avtøymen er annakvart årsak av teksttype eller brøydingar i stavsetting. Det favo som etter helt klart rattingar av prentvidlun som var gjørt der årsak av hvordan møyslig prenting var i begynnelsen. Listen vi dømen om han fyrir viser just hvordan vanden skrivner var og jeg skrasette alt frabryktene. Korstene
Sjálv vi som vandene, så det best omlai 400 frabrikte nevnt I middelen 611 utgavene og nu tøyer øyntøkken av KJV. Minst til at det var 100 frabrikte I middelen tvær til første Oxford utgavene som båar var prentet I 611. Ettersom at det nesten 1200 kapitler I Bibelen, medial frabrikte I hver kapitlet etter 420 år ein triingur, det vil sija ein retting I 3 hver kapitlet. Hette brøytingar så som chief rulers til chief ruler og and parbar til at parbar og så videre. Men hette oppatur eit pregg at hese frabrikte einfaldlig rettingar av prentvidlun, derfestningen av til året, ta I tever gjør der. Ja. Måtturan av og tuttløysen av tekstlige brøytingunum skilja til helt klart fra nutøyer brøytingunum. Men når hese brøytingene var gjør der, avgjør malet så fullkommelige. Stora flertallet av de 400 brøytingunum var gjør der innenfor noen få år etter opplånalige prentingene. Takk okkar dømer fra Johanne til dømes. Av tøymon 20 rettingunum, som vi skulle ha sett, var ein gjørd I 611, ein I 616, ein I 16, 8 I 629, 5 I 638, ein I 643, 2 I 632 og 1 I 629. Det merker at 16 av 20 rettingun, eller 40%, var gjørdar innenfor 26 år fra 1611 prentingene. Så talan ikke en overlengan liste av endurskåingun, som tar lærdu vilja hava til at halda. Og en ørenlista som var gjørdu vi gjødla a kanna hverja suju av opphøyskøytunum tja skrivner, var 42% av tekstlige rettingunum gjørdar åren 638. Så det finnes altså ongen endurskåanar trobeløyker I gassareigen. Det finnes det ikke. Måtturan og tekstlige brøydingunum at det var skjønlige feiler uttalan var Tuttløyken av tekstlige brøydingunum spjattur og kjemur fire best ut 3 hver I suju. Tekstlige brøydingarna var gjørdar tulja, her omlai 30 fjauringar av tøymun hentu innanfor 26 år etter fyrstu prentingina. Alle hese smamuner gjerra til stærrøynd klara at det var ongar verilegar endurskåaner av tuslegi at dagføra måle eller ratta tøyngarføyler. Hetta var bara utgavur som ratta av fyrre prentføyler. Kjeldan til okkar myndeløyka neivu åringarnar I av 611 ikkje I øyntøkunum av fyrstu prentingin som finnast. Okkar myndeløyke hva er det skriver okkar myndeløyka kjelda til neivu åringarnar I okkar ensku biblio bor I varvoidande kraft almotto av Guds. Just som Gud ikke etterlatt okkun opprunalige handridene at strøyast og kjeklast iver, så han ikke fyrir godt at etterlatt okkun rattlestrar arskje av tøyingene. Okkar myndeløyge I Guds hånd som alltid. Det kan stå lova herran fyrir. Så det brot nummer 4. Brøydingar I prætikaranum. En djup kanning av brøydingunum som var gjørdar I Ecclesiastes, eller prætikaranum, hjelper til at løsa meginreglunar som standa omafyrir. Høvundren takksamur til Dr. David Rees ur Millbrook, Alabama, for hans arbeid av hessen økje. Vi samanbera et endurprent av opprunalige 611-utgavene som var utgivet av Thomas Nelson and Sons. Vi øyna nøyliga prenting av King James-biblene, var Dr. Rees føre for å stafesta 4 frabrikte og I prætikaranum.
Tilvísingin given fyrst, så tekstin i Thomas Nelson 611 endurprentinun, så fylgir lesjáttun i nuttíðar útgáfunum av 611 KJV, og så derfestingin her brøydingin var gjørd. I prætikaren 8.5, the place brøyt til his place. Han brøydingin gjørd 638. I prætikaren 2.6, shall be, shall all be, det retta til, 1620. Out, yea further, retta til out, yea he shall not find it, yea further. Til retta i 1620. Så her har det iver seg, og her år blivit vekk. Men så har de funnet det at det skulle være her, etter opprunnelige manuskripten et eller annet, og så har de rattat det her. Da. Og så nummer 4, til i kapitel 11, vers 16, thing it is, eller thing is it, til rattat til thing it is. Og til ikke vitande til rattat. Og i alle prætikerne hatt at det øynast munner i middelen, 611 og i det. Nøkker ting skulle legges til merke som hessa brøytingarna. Sørsta frabrikte thing is it til thing it is ikke nevnt av skrivener, som er annars en sera vanden og neiver lartur. Tøy kan hetta være en feilur i endurprenten til Thomas Nelson. Teiver ja hva verst. Ratta i mangelen i kapittel 8 ein av Tommen langstu rattingunum fra opprunalio prentingene. Men legg til merkes at det var ratta i 1620. Tøytløygen av feilen heldur med alt tale, altså her 4 feiler ut 12 kapitlen. Ein feiler 3 på en kapittel. Men det mest ueiafallande at alle prætikaren lesest just som i okkara nuvarande utgavun, utan ein gong prentvidlur langt i 1638. Det 304 for år siden. Ta var Bibelen prenta i romerskun stavun, Tui stavsettingen ta øynasta som var brøtt i prætikaren i 304 for år. Ja. Som avur sagt, så var høvus endamal ved Cambridge-utgaven i 1620, 1638 og 1638 retta prentvidlur i 4 utgaven. Høvus endamal ved utgaven i 1622 og 1629 var standardiseringen av prentingene. Og allar ter utgaver vi tar det at her lykka som tann fra 1629. Men det Bibelen som kom ut i 1611, det hon, du kallar vi den av 1611. Nummer 5. Han så kallar jeg ratt visgeringen for i øren versjonen. Han så kallar jeg ratt visgeringen for i øren versjonen. Kanskje sars du nu at King James Bibelen 1611 hever ikke vært endurskåa, men bare ratta. Men hva hever det tøytning? Sjalt om det flere grunder for hva som spurningur hever større tøytning, så det han tøytningar miklaste at fundamentalistiske lærder bruker hessa myto om endurskåaner at rattvusgjera sunnar egnu brøytingar av teksten. Riksstjøraner av New King James version hava helst vært tor vestu og i at bruka hetta propaganda snildarbrakte. Og i foråren til New King James version hava tor skriva og i nærum 400 år og i jokken fløyri endurskåaner av sunn enska forme hever King James Bibelen vært djupt vært mellom engsttalande folk atlan heim. Sagt du? Mitt og i torra smigrande årafløyme sipa tor stærst til at torra utgava best et framhald av endurskåanunum som hava vært gjørta siste 400 årene. Henda utsøgn som hever vært søgt bøgnløys av øren òsne kunne ikkje være meira falsk. For jeg prekva hetta færa vid atur til prætikaran. En kanning av fyrsta kapitlet av prætikaren i New King James viser omløy halvtrus brøytingar fra okkara nuvarande utgave av KJV. Fyrsta kapitlet bara, halvtrus brøytingar.
Fyrir að vera rúmeligur, hef ég ikke uirokna stavebrøytingar, så som cometh til comes, labor til labor, og så videre. Hetta merker til at det omløy 600 brøytingar i prætikaranum, og omløy 3000 brøytingar i allar bøyblene. Du akar med fyrir at uirokna førja brøyting, som kan kjennast attur, så hever du rett. Men uirokna bæra slukar brøytingar, som var skilgrøynar og at analysera King James 16:11. Det bæra røymeligt. Korsten tali av brøytingun iverraskande fyrir en versjon, som sier seg vera en dagføring av KJV, etter samme loste som fyrir i endurskåaner. Sambart hinum fundamentalistiska lærda, New King James tan 5. og en rød av endurskåanen. Se meg ta, hvordan 4 endurskåaner og 345 år gav bare 400 brøytingar, medan den 5. endurskåanen gav 3000 brøytingar trætt. Det merker at 5. endurskåanen gjørte 130 flere brøytingar enn det samleie tallet av brøytingun utom fyrst og 4. Det av hoksande. At det grunnleggjande største til. Ikke bare tøytløgjen av brøytingun utroligere, men naturen i brøytingun alvarsom. Hevast mengar av brøytingun tidsast sætleisar vi fyrste egna kast, så det mengar meira alvarsligar. Ritstjørane av New King James Version var sløstjer nok, ikke at gjerra tar mest alvarsomme homarnar, som nutungmans bibler gjerra. Det altså at det vanliga som du slart opp, det som folk kjenna, og hatterat. Det velger dere for at man tar krekk for sina føyder at de mulig æresland. Korstene rattus tar ikke for å brøyda lesehotten i tøymen plossunnen som avkjent for meal lesaran. Og hessen øtjon New King James Version hattesli. Nianfyrir nekrar av tøymen mest tøymen meira skæglig brøydingunum som gjørdar i prætikaranum. Til vísingin stendur fyrst, så lesehotteren, som vi finner han i King James Version, og først lesehotteren som han finnes i New King James Version. Og trui, sore travail, brought til grievous task. Og fyrstan, vexation of spirit, brought til grasping for the wind. Og 16, my heart had great experience of wisdom, brought til my heart has undergone great wisdom, and understood great wisdom. 2:3, to give myself unto, brought til to gratify my flesh with. Hva får det ordet flesh fra? Det er her. 2:3, acquainting, brought til guiding. 2:21, equity, brought til skill. 3:22, the travail which God hath given, brought til the God-given task. 3:11, the world, brought til eternity. 3:18, that God might manifest them, brought till God tests them. 3:18, they themselves are beasts, brought till they themselves are like beasts. 3:22, portion, brought till heritage. 4:4, right work, brought till skillful work. 5:8, keep thy foot, brought till walk prudently. 5:6, the angel brought till the messenger of God. 5:6, thy voice brought till your excuse. 5:8, he that is mightier than the highest. Now he that is higher than the highest brought till high official. 5:20, God answereth him, brought till God keeps him busy. 6:3, untimely birth, brought till stillborn child. 6:22, inventions, brought till schemes. 8:8, boldness, brought till sternness. 8:20, the place of the holy, brought till the place of holiness. 28, dead flies cause the ointment of the apothecary to send forth a stinking savor, brought till dead flies putrefy, and putrefy the perfumer's ointment.
If the iron be blunt, brought till, if the axe is dull. Wisdom is profitable to direct, brought till, wisdom brings success. Gave good heed, brought till pondered. The masters of assemblies, brought till scholars. Moderna scholars, så stolter av å være scholars. King James sier the masters of assemblies. Ja. Hette best en synnes tøke av brøytingen og i pratikaren. Men jeg gater etter hvert gjørst. Equity, som rattlete, som et eikjenn av godligløyga, være brøyt til skill, hegne, som at nekka du doer, nekka menneskjenslitta, og 2:21. Heimeren vil evenløy i 3:11, mever utan god ikke langer et djaur, men bare lyga som et djaur i 3:18. Klara tilhusingen til goddommen i pratikerne 5:8, han som hagre enn en hakste brøtt til hagre tjenestefolk. Men ettersom at framgångt suksess det som visdommer øyre djevokken, og i 2020 og i NKJV, her stender det at visdommer gjør suksess, og i New King James, tar vil jeg endelig ha inn, så må dette være gongten. Og i hvordan heldur god tar lært oppteknar, 5:20. Helst han, av som omanfor nevnte brøytingen som mest avdugande, den sørste som nevnt, her the masters of assemblies være til scholars. Sambart New King James the words of scholars like well-driven nails given by one shepherd. Og her one shepherd her, hver han hiden som gjør disse årene som som naklar? Men til Jesus som gjør sånne år til sitt folk. Men her vil jeg ha det være til at de årene skulle komme til en tøyr. Tøyr vil jeg gjøre noen avhengigere av særa. Men King James sier the masters of assemblies. Og a master til en lærermester, til en lærere. Til å si en som setter av god til å være lærere under stedet nærmøynighet. Til assembly til samkomma. Til han, til hiren vi giver læreren og stedbunden samkommun sunn i år, ikke lærdo. The masters of assemblies vil skifte ut vidt om lærdo, som vera kjeltan til årene til hiran. Hette det som disse lærdo vil haft okna til det, men hette ikke satt. For å tenke sammen så New King James Bibelen ikke en endurskåan etter samme lorste som endurskåan av King James Bibelen. Heldur hon en fullkomlig nudj tøying. Som vi sier i innløyingene, så endamålet vi så bøk ikke sannføra tøy som bruk versjoner. Endamålet vi så bøk at avduka til feilande hevdan, som hever ferast rundt i fundamentalistisk skærun, fyrir hva hon en oppblåst myta. Til mytan at New King James Version og ans og hon ikke annet enn et framhald av endurskåanen, som vi jøvnum tøyarbilen har vært gjørt der vi King James Bibelen søyan 611. Hetta avstøy hever ein trupeløyga, at det finnast onkar slukar endurskåaner. King James Bibelen av 611 ikke ferdig jøgn 4 eller nekrar endurskåaner. Tøy New King James Version ikke et avframhald av tøy som var gjørst. Hon skulle jo i verløkene være kattla Thomas Nelson-versjonen. Tøyr øya utgaver rettendene. King James Bibelen vil hava i det hever ikke vært endurskåa, men skurka, purified, rønsa. Vi hava en ånga grunn til at ivast ui at han Bibelen vil halda i hånden sjølvast av Guds år, varvått fyrir okkon og enskon. Myndeløgjen for henne sannføre ligger ikke i første prentingen av King James Bibelen i 611, eller i omdømen til King
tja James fyrsta konge, hos vel omtøkter han var eller ikke, eller i lærdommen tja 611 tøyaren, eller i bøkelig avriken tja elisabetiska Anglande, til Queen Elizabeth I, hon var drottning i England, og James kom her. Og man tåser om Elizabethan England, til den klassiska tøyen her i Shakespeare skriver jo alt det. Eller ta en gang i griska teksten, griska textus receptus teksten. Okkara myndeløgje fyrir avfoilbære årene og i ensku bøyblene liggur og i makt og lyfte gods at varvøyda så inn i år. God hever maktina, vi tava år hansara. Hesen tøtti epistel veru til oknavur Apostasius Zakariasen og Sakramentarius Debes Johansen, som av heste 2012 søvde av KVF og malmav ena ombrøydelige, evolverande King James Bibel som tar helt fram en helt annet idé enn å være 611. Det sødde der her, i hevda av bandet. Nå tog jeg lærdommer gjør øynkvann bortan, blindan, frafallnan, og klaran affæra til Rom, knella og kissa ringen og innskrekvin av hånden, syndaren av mannen, glætan av skinnen, her som vonta, som sitter i tempelet Guds og lyser seg sjálvan at han god. Halleluja. Ja. Ja. Hetta var et lengt å lese. Nå er du trøtt fra malen. Det er ikke så i. Men, ja. Bibelen fører King James førte prentingar for hva har vi nå? Det var halvan. Sust i september førte prentingar. Og vi har nå, ja, til langt 6 veker siden. Jeg har så hørt fra dem at de ikke begynner å prenta, og tar sier til at hette året fullt bauka, og fram til mars-april neste år her aloi fullt bauka, det fullt agera, så det er ikke fyrir ta. Og så har vi arbeidt framvis vid teksten, og etter å ha lise kvart 230 søyer, så har jeg funnet 4 eller 5 ordentlige feiler, så jeg skriver til der at vi sendte en rettig feil, eller en rettig feil og etter det. 17. Så at, ja, vi ferdig kjøkken teksten, øyne for 3. Og en eika fyr, men til Østen Funnas ordan. Det sånn at så gjennomførte prentingar, så har vi kopieret ur PDF-en og sett det opp i Word. Så har vi tatt teksten i en Word-fil, så at det kan lettjast iver av et program som heter Sword Searcher, som et program, et Word-program, et Windows-program, øyla godt løydeforrit og godt bibelprogram. Og så det også nok så størst arbeid til at det skal settes opp og formateres og kopieres ur PDF-en her, og alt heggen skulle fjernast og tog vil jeg også at hver bøk gjørt her, så har vi rattlist det, eller lust etter de opplyser og fyllt vi, ja. Og av til formateringen i arbeid, man ser det lenge linjer, store tekster inn i Word, så ser man årene bedre, eller arbeid enn hva man ser det i sånn smølen tøyen, i åredøylingen, altså tøyer åredøylinger. Så knappt får man ei av onker ting.
Men okej, en feil kvar jag tror sjuer till inte negg men allikevel. Jag är glad för att få till rätta. Så att ta in en för very prenta så är hon så feilar för som kan vara. Så att ja. Det viskar som det är omgat liot. Man får en antal lättare sova bättre så nu vad ska det är liv du ska köpa en för rätt. Så det är men det som är kurser bä om ta det för till plantingar det är herre gav oss att det är gott och rätt och fälla frukt. Men ja, men det är det till vad den bibeln må vara. Och jag har alltid sagt det för att nu har vi läst till dem som vi läser det här om King James bibeln. Det varst att hon är en bibel skott om vi tar 1693 endelig funnpositionerna så ser vi 611 det är den samma boken. Den plantingen som nu är färdig till plantingar hon bygger av fyrre utgavna men hon är mera det här är mera bröjtingar gjorda än vad vi till dem som lös och i sin episteln vi lös och här alltså det är onkel lite bröjting och året där fylltja nästan så gott som för en vers så det är rättliga negg men det är inte så negg att texten inte känns attra stort men hitchi är på båda texterna hitchi på ta nudja som vi kallar FKJ 2 det som för det plantingar 2015 det är så FKJ 8 det är så FKJ 2 så må jag säga att mer damer bättre FKJ 2 och tar funnpossingar och tar lite bröjtingar som är gjort där tar med är försvarliga och rattar och innanför rymlighetsmörsk och jag gav samhällsskufyrt och faktiskt lite på i texten in i hemmasyn FKJ vi snackar väl hitcha det så ligger det FKJ nyast här som PDF-slöver ständer här ständer FKJ första utgåva 2015 och så ständer FKJ 2 andra utgåva 2023 det är han som för till plantingar först i mars månad och den texten här var nu lagt ut tvärfärger nu i jöknen det så står med texten här var nästan livor det vill säga att ja, som sagt, nu den första rättläsningen som nu är gjort, det är att nu är texten liverast först. FKJ 2 är kom på plats. Nu är det bara att finna feiler, skönliga feiler, stavfeiler, utlanda. Hvis ett år blir väck eller utlanda sort, att få till rätta. Ja. Och be för arbete kvann morgon att harma. Var det där alltid är otroligt störst att det ska finnas en kyrka i USA i Milford, Ohio här var en allmäktiga plantsmio kyrkan Öjres och plantsmina det här var alla utger och kunde pränta alltså 100,000 av bibeln om året och här var pränta i miljoner av oss så gärna under 1942 mycket kostade miljoner och här och i Lukas som visionen och det att det ska göras för det ska inte vara
första floks, men det ska vara Guds ord. Alltså kvar av oss ner som vi har finns här, de kostar förstår inte alltså. Det bara kan få kronor alltså. Ja. Bara kan få kronor. För att det är bara papper och bläck och så lummingarna, det är bara det. Och så i mars månad kvart år så halda det något som de kallar Missions Week. Här har ett nätverk av kyrkjon och tar uppfordrat till halda insamlingar eller till att de kan flytta och geva till arbete eller tar sig att här en papurrulla och hända papurrullan gever så snäckar 100 bibler. Hon kostar så snäckar $. Hvis du gever så snäck till att arbeta så har du givit så snäckar 100 bibler. Det var att all frukt till afrikansk land och forskjelliga stan, ja. Och tar här var cirka 5 projekt om året. Och det var allt planlagt i februar-mars för att göra för det året, ja. Tog kommer först King James in a planen för 2023, inte 22. Det tar långt planlagt för det här året, ja. Jag har också skrivit till dig att vad var det skriva in? Jag har skrivit att jag vill ha svarta permer. Och jag har alltid skrivit världsliga och om att få permerna lysen till checkre bättre kvalitet. Och så har vi också skrivit att vi tar till öjliga glädjer om du kunde gjort ett avst antal av kvalitetsbiblion och kanske hukta på att vad det kostar och sent med en pris för det till dem 100, 200, 500 så att jag kan välja okej, vi tar hatt antalet så flitigt simpelthen tar pengarna som det kostar för det antalet så är det här alltså det vi tar det här så läsna att tär kvalitetsbiblarna vara sältar för inköpspris. För det som jag betalar för där torsdag så att nu har vi simpelthen jag finns man konto här som kan man alltså flitiga så snägt vi nu så att det så samla pengar till det köpet vad det så väl jag halte tar här en hemmasida här som tar sälja ösnen kvalitetsbiblar som tar pränta och tar sälja där för framlöslepris. Här tar sälja där för vad det kostar att göra där och för centerkostnader. Och jag halte det ligger om $40 eller något annat. För att möta köpte en kvalitetsbibel så kostar en lattliga $100 alltså. $200 men ja $100 halvtrus för 6 det vill säga kvar bibel kostar cirka 300 kronor så det sände kostnader men hvis det var pränta och det kommer i bingen samma vi så är det snacka sände kostnader här och men så att jag bara har det sånt när att man kanske ger hemmasyn om ganska forsigan det och ska nu först jag har kvalitetsförska King James och Gonslo hon kostar hett att köpa trust här hvis du vill ha en så vet ju man kan göra det så man kan det är väl gott hvis man kunde göra så att jag kunde bara betala vi kostar på den vägen och så ordna det på tamatan men jag har så inte alla man kan tro att göra vinning ur snär till slett i höst att det drejas om att det kall och den tjänaste för god inte en vinneväver i överhuvud men näka som jag har gjort för alltså till tvåst av första pränting folk har spurt om att kunna få en bibel
Danmark och i Amerika, jag finns ju tältposter från Japan och alla möjligheter från, jag har hört att du King James kan du sända mig ett ointdäck. Det är sådana entusiaster som samlar bibler, ganska särliga textus receptus bibler vill jag i alla som finnas och sådant. Jag omgår inte vilja till 24 till att sända till att det är så lite. Men alltså hvis det är 100 av vis, hvis det är mer så må man tacka för det och först så man inte gör underskott av det, ja. Det är så ärligt nog till allt. Ja. Halleluja. Ja, för besen Herre. Tack för så stund. Tack för ditt ord, Herre. Tack för att du är densamme. Tack för din underfulla heliga anda som är din tjåkom. Tack för att vi upplever det här, vi fylltjast här, Herre, fylltjast vi här, jökna åren, jökna länka tog. Att vi män kan få bönarsvär, vi män kan uppleva det att vi här och här, tar jag ett tropos, tar jag kallar jag till att komst till en säljan hot, och tar jag hej bruk för det här, öppnar jag bubben, att ta en mannakoten, till ett landa, tu sost med, jag har ett nejare upp, och tu bjärkar mig ett land. Och i sin bibelarbeiden här Jesus, jag visste inte hur skulle pränta och allt det här, men kusta lukar som allt blå ordnar runt om mig. Jag har inte strui av det. Det ordnas bara. Alltså, man purasta offeren av det kusta var hänt. Det har tagit det för här. Att hvis du kallar, hvis det är något som är av här som du vill, som du vill kalla in till, så arbetar du. Höjsni att han för, man ska säga att han för kulisserna, men att han för vi är och långt utan vad vi kunde söka. Till att så är vi bara parster av en större hållt, och det tycker vi höjsni att förska King James kommer att få fyra sötene och ett avvist plats och i tunnfallet i färgen och kommer att göra sådana tjänast och kommer att göra det arbeid som du tar under liv och tar hon är bliven till det som du vill ta henne till, så först du att blåstämplarna eller sådana här och folk kommer att känna oss och vita hattet han rätt, hattet han som vi ska ta, hattet han som vi ska bruka. Men vi som långt här finns det till så uppenbarelsen och samfunnsna och har sett textliga munnar, vi kunde inte annat än att läsa att han fotlar och röjna rätta texten, tog att det är totala år. Och här vi ber om att hon också blir pränta sådana som är bibeln är värdott, att inte bara vara som en god telefonbok, men att man må vara ordentliga inbunden och sådär, virkelig ordentliga som en annan bibel, till att lägga framför det och ta be om att ta må vara ut under tøyma. Tack för så stund här och signa stunderna och Jesu namn. Amen.